Da må jeg ønske velkommen til visning av denne Skilse 33 Arctic. Arctic er jo en båt som er allsidig. Veldig god sjøbåt og fine løsninger. Hvis man ser fremme her, så er det litt bausbyd ut. Man har ankervinsj, hvor at ankeret kommer ut sånn som her i bauen. Slipp å være i vind hvis man skal gå i land. Ordentlig takluke til forkabinen. Her er mange åpenbare vinduer, som at man har en luftig båt. Det er også god plass for å montere utstyr, sånn som radarantenne og GPS og VHF og sånt. Så den targabøyla er jo sånn at alt blir skjult med kabling. Og her er også fin adkomst til båten. Her er en bred, god badeplattform. Lett å gå ombord, og sånn som her, hvor vi har en ribb på snapdavida, så har man god plass for å komme i båten. Plass til tøverk, og så er det en ordentlig god port for å gå inn i båten. Her har vi også plassert redningsflåte på badeplattformen, og sånn som det står der, så er den unna vei, og den er lett å få tak i. Vi kommer inn. Når vi kommer inn på bakdekket, så har vi god plass. Det som er med Skilse Arctic, det er at du har det overhenget over dekket, som gjør at man slipper bøyler på kalesjen. Det gjør også det at man har et lunt bakdekk når man har kalesjen nede. Her er også to sittebenker, sånn at man har jo seks sitteplasser ute her. Hovedstrømbryterne er plassert i et eget skap her. Og her er også plass til landstrøm. Vi har skap her til søppelposen. Og så er det også oppoverskap bak her. To store dekksluker gjør at det er veldig greit og kom til motoren for å gjøre service. Og også oppbevaringsplass nede i motorrommet her. Her har vi en D6 330, og vi ser det er god plass rundt den. Når vi kommer inn i båten, så ser vi fine løsninger og et fantastisk fint håndverk som er gjort. Skilse har jo eget snekkerverksted som lager alt av innredning, og det er møbelfinish på alt. Her har vi et 2+ gasskokeapparat. Utslagsvask. Kaldt og varmt vann. Vi har kjøleboks på 35 liter, som også kan brukes som fryser. Vi har en stekeovn. Mye skapplass, og det som er nytt i år, det er jo at skuffene går på skinner. Bordet har vi nå fått sånn at det er med klaff. Og her er ikke noe slingerkant heller når den klaffen er ute. Dermed skal man ha en duk på uten at man får problemer med å dekke. Så har vi det sånn at når vi løfter opp klaffen, så har vi slingerkant inni her. Bordet kan senkes ned, og det følger med ileggspute, sånn at man får ei dobbeltseng her. Den rundsittegruppa er jo også veldig funksjonabel. Når man skal gjøre her om til kjøreplass, vender ryggen, og vi har tre plasser i fartsretninga. Dashbordet er godt innholdsrikt. Det er med plotter som står i krybbe, som kan felles ned. Sånn. Og vi har da instrumentering for alt. Brytere, stereoanlegg, VHF, alt er greit plassert. I tillegg så har vi nå plassert en autopilot oppe der.
to store takluker gjør at båten er jo veldig lys og trivelig. Skilse har jo også et gardinsystem med skinner rundt hele, som gjør at det er lett og greit å så lukke igjen båten. Her er også skyvevind på begge sider, som er greit også for både for å få det luftig og for å få bedre utsyn hvis man skal bakke inn i båsen. Her har vi også et kjøleskap på 50 liter. Og en barskuff her med plass til glass og flasker innenfor der. Når vi kommer ned i gangen her, så ser vi at vi har god plass. Her er mye skapplass. Og det som er nytt i år, det er jo at det hjørneskapet er borte, og vi har heller fått et høyere hjørneskap. Vi har da automatsikringen til hele båten her. Og hvis man vil være for seg selv nede her, så kan man da dør og en luke for å lukke igjen. Her har vi da forkabinen. Og den er lekker. Her har vi en stor seng og to store skuffer for oppbevaring av ting. Det som også er standard på Skilse, det er sentralstøvsuger. Det er luftig også her. Her er to åpnevindu, takluke og ventil. Og det følger med 9 meter slange som gjør at man kan støvsuge hele båten. Stikkabinen får vi der, og den er da en dobbelt seng. Også med åpne vindu. Det er nytt i år med større bad i T-trenden. Her er gjort litt små endringer, flyttet litt vegg, og dusjen er jo ny her nå. Og med det dusjforhenget som går helt rundt her, så får man et eget avlukke. Og man kan enten stå eller sitte sånn som her. Vi har blandebatteriet der. Og så er det også kommet et nytt toalett med den største skåla, som gjør at man har det komfortabelt her. Vasken er også ny, med nedfelt stålkom. Og mye skapplass. Her er to skuffer. Og man har også hylle her.